Sendinga sponses av byggmester Grande. Hei, og velkommen til nye sendinger i Verdal Lokal TV. Her i vekka har vi gått i eget arkiv, og vi starter med åpningen av ny vei i Garnes fra 2002. Fortell meg litt hvordan det har vært å ha riksveien sånn midt gjennom gården din. Ja, det har vært trasig. Både helg og vekka og døgnet rundt. Vi har haft små unger som har vokst opp på veien en 4 meter unna 50 tonn som suser og går bestandig og rett og slett forferdelig har vært. Men det har gått bra, har det ikke det? Det har gått bra, men de har haft tilsyn 24 timer i døgnet. Så vi har vært glad hver kveld vi har fått ha lagt dem, og de har vært like hel. Hvordan blir det nå å få trafikken vekk fra gårdstunnet ditt? Det tror jeg blir bare godt. Ubeskrivelig. Vi er sikkert litt stille og så rart fra begynnelsen, men det skal bli fantastisk. Det blir en ny tilværelse for oss. Så det har vært, dere har vært plaget av støy, selvfølgelig? Ja, mye støy, mye tungtransport som går inn, og veldig mye støy og bråk. Og farlig, da. Hvordan skal denne dagen feires, da? Vi skal på åpninga nå, om en liten stund, og så skal vi ha en sammenkomst til en på gårdstuenet, med langbord midt på veien i ettermiddag, og da håper vi vi holder den på utover kvelden. Så da er det dere som er første prioritet, og trafikken må vike? Ja, da skal ikke gå noen biler hen, nei. Så det ser vi frem til. Ok, må ha lykke til. Ja, takk skal du ha. Da er det samling i skoer og pakke. Ja, det er bare vei vann igjen. Trevelig at så mange av dere som skal bruke veien er her og er med og feirer sammen med oss. For å holde for ørene hvis det blir for gærlig. Navnet mitt er Ingvar Tønnel. Jeg er veisjef i Nord-Trøndelag og har ansvar for det som skjer med planlegging, bygging og drift av vei. Men jeg har en haug med flinke fagfolk sammen med meg. Og mange av dem som er i veivesendrakt er en del av dem. Men vi har flere. Statens vegvesens hensikt, for alle sammen ønsker jo at en hensikt med sitt arbeid, det er at vi tar ansvar for veien og trafikken for å få et bedre samfunn. Det høres litt vanskelig ut, men det betyr ganske enkelt at vi prøver å legge forholdene til rette slik at alle som bruker veien skal være fornøyd. Om en må gå, sykkel eller kjøre bil. Eller bo rattmenn. Det er kanskje det største problemet. Tilbakemeldinger fra dem som bruker veien, gammelveien, dem som bor langs den, tyder på at det prosjektet her har vi vært rimelig heldige med. Folk er godt fornøyd med at det er blitt sånn. Alt har naturligvis en historie. Riksvei 72 har en historie tilbake fra da det var viktig å ha en god kommunikasjon mot svenskene. Og så har det gått sånn som det ofte går med veiene, de gamle veiene. At naboen og veien, de vokser på en måte fra hverandre. Det som før var en nødvendighet, at veien skulle gå nærmest mulig i huset gjennom tunet, er skjedd et bilde fra 1940, der veien til og med går gjennom uthuset på Garnes. Så sto det en liten parentes om at det var for smått for tyskerne som kom, så de fjernet den ene delen. Men sånn var det. Vi ville ha veien der.
Men etter kvart da, så det som var en fordel blitt en ulempe. Fordi vi har flere biler, og vi kjører fortere. Og det derfor ikke rart at forventningene, eller frustrasjonene hos dem som bor langs veien, enkelte gang overtar, og gjør at den blir temmelig fortvilt over at ikke samfunnet raskest mulig kan få rydda opp sånne forhold. Og forventningene til det offentlige der, de er store. Og våre forventninger klarer vi ikke å gjøre noe med hvis vi ikke har noe penger. Så her har det vært noen kollisjoner. Men vi fikk jo omsider en plan ferdig da, i 95. Og så laget vi det som utgangspunktet for at vi får bevilgninger i 96. Og etter det så har vi prøvd å få inn det her på budsjettene våre. Men det var først for ett år siden at vi fikk dette. Da tok vi en liten sjanse, for planen for prosjektet er stort på planen vår for 2001. Men vi hadde spart inn litt på en del andre prosjekt, og hadde litt generell effektivisering i Statens vegvesen, vi som andre, og tok sjansen på å starte opp. Og ifølge en Per Johan Hjelmstad, som sikkert en del av dere kjenner, så var det nøyaktig ett år siden det første folkene startet å rydde her. Torsdag 13. september, så leide vi inn noen som begynte å rydde skog. Det har gått på ett år. Det er ikke så stort prosjekt, men det er tross alt en del som skal gjøres. Og arbeidet har gått slag i slag med vår egen produksjonsavdeling som entreprenør. Men vi har leid inn også mange flinke private entreprenører i tillegg. Vanligvis når vi bygger veier ønsker vi jo at den skal bli litt kortere. Det er ikke den her blitt. Det er ikke så mye. Den er 75 meter lengre enn den andre. Men den vil nok antagelig bli litt raskere. Jeg håper den ikke blir for rask. For det er en god vei, men det er tross alt fartsgrensa i Norge. Og for dere som da bor på Garnes, og som nå slipper 1100 biler i døgnet gjennom tunet, så er det klart det her er en stor forbedring. Omleggingen fører også til at mange av dere som går på skolen får en bedre og tryggere vei å gå etter, for nå er det først og fremst de myke trafikantene som har prioritet på den gamle. Det er ikke bare dere som skal være der, men gjennom tunet på Garnes er det bare dere som skal få gå. I en sånn byggeprosess så er det klart at det blir en del belastninger på alle sammen. Spesielt dem som er naboer og som får den støyen og litt søl og skitt og sånt som dere her fører med seg. Tilbakemeldingene som jeg har hørt fra det anlegget her tyder på at de har gått veldig bra. Nytten av den nye veien har vært så klar at den har skjedd over med en del av de ulempene som en naturligvis kan få. Jeg vil takke dere for den forståelsen dere har vist, og likeså takk våre ansatte og entreprenørene som har gjort en skikkelig god vei, en skikkelig god jobb, og fått en fin vei. Til lykke med ny vei, alle sammen. Som veisjefen sa, så er det jo en stor dag for alle ihop når hen veiparsellen åpnes. Det er en sårt etterlengta veibit som nå står ferdig. Det er jo således at han har vært åpen for vanlig trafikk noen dager, og etter det vi har hørt, så er brukerne veldig fornøyd med veien. De miljøbelastningene som den gamle veien har medført, de er nå historie. Og det er vi alle veldig glad for. Kjært barn, hi mange navn, er noe som sier. Riksvei 72 er den offisielle betegnelsen på veien, men mellomriksveien og Jämtlandsveien blir den også kalt, og det forteller oss veldig mye. Det forteller oss blant annet at veien er sentral ferdselsår.
Ferdselsvei og transport til Sverige med tømmertransport til norske skog den mest synlige og dominerende, men også blir en brukt til høttfeltet oppe i dalen og ellers til mye annet. Den gamle veitraséen gjennom gårdstunnet på Garnes har vært moa for avløsning i mange år, sånn som veisjefen sier, og det har jo tatt tid da. Og dere som bor hen der, Ingrid og Oddgeir med familie, har nok allerede merket omleggingen, vil vi tro. Og vi gleder oss sammen med dem for at veien er blitt lagt slik at de kan få en ny, bedre hverdag, de som bor der. Vi i kommunen, vi synes at de har vært veldig tålmodige. Og våres blomster i dag, det går til dere som bor på gården Garnes som et symbol på, og takk for den tålmodighet dere har vist, hva bo, kan vi si, mett i en sterkt trafikert vei i så mange år. Samtidig så ønsker vi at den nye parsellen av Riksvei 72 skal stå frem som en kjørevennlig og trafikksikker vei, og at det blir enda mer enn en ferdselsår både til rekreasjon og til samarbeid mellom vårt naboland. Og da vil jeg ønske dere alle til lykke med den nye veien, og da ønsker jeg Oddgeir Vold med frue fram hit. Oddgeir Volen, beklager. Oddgeir Volen, ja. For over 1000 år siden kom handelsmenn fra Jämtland over fjellet to ganger i året for å selge pøls. Pels. Og andre varer på Levangermarknaden og Verdalsjøra. I 1718 kom en annen svenske med et helt annet formål i sikte. Det var general Armfelt og hans tropper. Ole Storbukke, hva du gjør igjen? Vi må vært for en krig! Nei, det er da vel ikke krig! Og det er ikke 1718 eller nå, det er 2002 nå! Og det kommer ikke noe svenska! Det sa dem i 1718 og han gjorde vei over myren, men han brukte kaver! Og nå har de gjort vei over myren igjen! Så de må vekk! Det er krig, hør de det! De må vekk! Ja. Hvorfor gjemmer du deg bakom den steinen? Hvorfor er du det? Det står der vel til historieboken at jeg gjemte meg for en stein for å skjøte en armfelt da han kom ryen forbi. Men hen gangen skal krutet bli bløkne! Ja, unnskyld. Kong Karl Johan fikk i 1835 åpna en vei over fjellet og ned i Inndalen. En vei som den dag i dag benyttes av turgåere og syklere. I 1861 ble det en ny Jämtlandsvei, sånn som vi kjenner den i dag, men med en standard tiltenkt hesttransport og gående. Før gamle kongeveg og den nye Jämtlandsveien var det en inndaling som hadde en ganske strabasiøs tur inn i Jämtland og tilbake. Han het Ola Skavhaug og var en dragon som fikk skylda for en grufull udåd utført på Garnes i 1806. For å bevise sin uskyld, førte han etter morderne inn i Jämtland, fikk tak i dem og førte dem til Hekstadgård i Stiklestad. Der satt Olle Bergmann og prestlæring Tolsten i arresten til dagen etter, for så å bli ført til Trondheim og dømt. Som tidligere nevnt, var veien laget for hesttransport og gående, og da var det behov for rastplasser for hester og folk. På gårdene Oppstu og Nistu var det de kalt farlastaller, der hester og folk fikk mat og hvile.
Skjenkestua og overnatting var det på begge de her gårdene. Veien ble også brukt av den tyske okkupasjonsmakta i årene 1940-45. Og i tillegg så inntok tyskerne gamle Lidarheim samfunnshus og brukte det som innkvartering for tyske soldater. Etter at tømmerfløtinga i Verdalen tok slutt i 1957, var tømmertransporten flyttet på landeveien, noe som krevde opprustning av veien. På grunn av gamle og nedslitte tømmermottak i Jämtland, fikk norske og svenske myndigheter i stand en avtale om at trevirke fra jämtlandske skoger kunne leveres på Fiborgtangen i Skogn. Dette medførte at svenske tømmertrailere inntok den inndalske veistrekningen. All trafikken, fra gående, syklende og bilister til tungtrafikk, gikk i mellom husa på Garnes. Det var... Hva du held på med? Jeg skulle jo, vi skal høre ikke blokk tynn. Ja, men det går en vei den og en den. Du kan ta den da. Kom deg vekk. Nå har jeg skjedd! Hva som har skjedd? Kennesene mine skjønner jorda! Hva du sier? Ja, du skjønner, det var en spåkjæring som spådde at i år 2000 så skulle kennesene søke ned jorda. Nå har jeg skjedd, ja! Neida, det er ikke det. Veien er omlagt, så du kjører ikke gjennom Garnes lenger. Åh! Hvis du fer gammel veien, så vil du se at Garnes står der som før. Åh, nå har jeg skjedd, ja! Unnskyld. Som de forstår, har Garnes hatt en sentral plass i den inndalske historien. Der var det butikk med dagligvarer for inndalinga og forbipasserende. Garnesgården var også en samlingsplass for ungdommene i etterkrigstida. Men med den økende biltrafikken har det etter hvert blitt en stor belastning å ha veien gjennom gården. Så til slutt, og før det blir noe mer avbrytelser, så vil jeg gratulere alle involverte og alle inndalingene med ny vei. Så vil jeg be Ragnhild Volen fra Garnesgård om å komme fram og kløppe over snora som en markering på at nyveien er åpnet. Vær så god, Ragnhild. Da erklærer vi herved nye Riksvei 72 gjennom Inndalen for offisielt åpna. Jeg har bodd vid en landsvei i hele mitt liv, og sett mennesker komme og gå. Hva som endrer for vi, et kan evig forbli, det er kjærlighetens livsmelodi. När vi bärgen har år mot det utkända år höller kommande släkter ut i samma spår. Jag har bott vid en landsväg i hela mitt liv och sett människor komma och gå. Tack för oss! My window at a cold and rainy day. I wonder where all the time has gone. And if I didn't know better, I swear it was yesterday that you and I were falling in love. Hindsight is perfect, but it doesn't ease the pain. Knowing I may never know what might have been. Blindly I went looking for fortune and fame, leaving the treasure
window at a cold and rainy day. I wonder where all the time has gone. And if I didn't know better, I swear it was yesterday that you and I were falling in love. And I wonder, wonder where you are. For vi spiller søndagskveldene, mandagskveldene og torsdagskveldene, og den 21. mars avslutter vi med fest. Oh, the shark, baby. Has such teeth, dear. And it's the autumn leaves drift by me. Vi fortsetter i 2002 og ser på starten av restaureringen I Galleri Sør. Det er jo hva som er kjent. Ja, vi bare vet hva det blir da. Det sist øster enden da. Jeg er I stengt her selv. Jeg gjorde det. Ja, jeg skjønner. Ja, det var selvfølgelig. Ja, det er det som skal gå langs den banen igjen da. Og den skal være en kanon nedi platten igjen. Det øster enden da. Her den luka, vet du, som han kom inn før. Nå det skal vi stenge. Det tror jeg ikke. Stang.
etasjer her, de mye også. Ja, ja, ja. Nei, vi må klære inn i alle fall litt, sånn at de får stømme seg. Så tar vi stavet hitter. Så tar vi stavet hitter. Det er sikkert en feie. Ja, det kan ikke være enkelt, ja. Blir det ikke mye vann opp og ned fra samlet? Ja, ja. Kanskje han satt bort i kjøkken og prosessen igjen. Foreningen til bevaring av de verdalske befestninger kaller de seg ca. 40 vel voksne karer. Nå har de gått løs på det siste anlegget, Galleri Sør, og når ble det opprinnelige anlegget bygget? Ja, det står egentlig enkelt over porten, inngangsporten, der vi har kommet fram til nå, og der står det i 1911 at det var ferdigbygd. Og da vet vi det at herre er ferdig samtidig med Hegra festning. Altså da er vi borte i det herre med Stjør og Verdal befestninger, som det er fellesnavnet på herre festningsverket. Hva er bakgrunnen for at de festningsverkene her ble bygd? Bakgrunnen for det herre festningsverket, det ligger i Karlstad-avtalen, og det er nesten det eneste som var betydningsfullt for den avtalen, var det at festningsverk i Sør-Norge, som da er nærmest Østfold og Bohuslän på andre siden, de måtte ha en avstand på 1,5 mil fra grensa, og på norsk side og på svensk side, altså 3 mils avstand imellom, ble det avtalt. Og da betyr det nesten at alle festningsverk av betydning nærme grensa, det ble nedlagt i Østfold. Og da kom Forsvarsdepartementet til i 1906 at de ønsker å utrede festningsverk i Trøndelag. Vet du hvor lang tid det tok å bygge de galleriene? Ja, det var relativt fort gjort i forhold til den tida som var da. Og det ble påbegynt i Hegra 1907 og ferdig i 1911. Og vi må anta at det herre festningsverket som vi står oppe i nå, Søndre Galleri, det ble påbegynt noenlunde det samtidig, eller muligens i 1908. Hva er den strategiske bakgrunnen for at det ble bygd gallerier på begge sider av veien? Jeg ser jo galleri i sør her, det dekker jo veldig mye av dalen. Ja, bakgrunnen ligger jo i det som vi forstår festningssjef Basilier. Det var den siste festningssjefen som var i Hegra og i Verdalsfestningene. Og han har skrivet historier rundt omkring det henne, helt ifra planlegging og til at de ble nedlagt som festninger i 1926. Og han sier at historien, den betegner opprinnelsen til det herre festningsverket her. Altså så veiføringen nedover Verdalen var veldig betydningsfullt historisk, og derfor så ble det plassert festninger her. Og det kan vi nevne sånne ting som den lengst vest av festningsverket. Det er jo 4 festningsverk i Verdalen, og det ene lengst vest, det er Berguleberget, eller Berguren som vi sier, og det ligger med stene, og det skulle skjøt ned på Karolinerleden. Altså karolinerne som kom 200 år før da. Og da kan vi fortsette med blokkhuset som er rett oppe om Vaterholmen leir. Og det ble bygd for å ta imot eventuelt gjennombrudd av styrker som kom østfra og ned Kleivdalen. Altså gamle kongevei, kong Karl Johans vei. Og så har du også en mulighet for at soldater kunne komme omgående bevegelse nord for Nordre Galleri og komme ned dalen ned til Vaterholmen.
Og da ble det plassert, altså det blokkhuset som stjerneformet, og 12 mitraljøsestillinger som kunne brukes der oppi. Så får vi Nordre Galleri, og det stryker altså på skrå over elva og inn i sving ned for Søndre Galleri. Og Søndre Galleri det har jo rett skytteretning oppover i det veiføringen på gamle Jamtlandsveien som vi så godt ser utenfor. Hvordan finansierer det nå restaureringen av disse anleggene her? Ja, det en meget interessant sak, fordi at her har vi da gått på med kromhals gjennom styret, og vi er bevilget 30 000 som vi skulle bruke i styret, og begynne å gjøre arbeid rundt omkring Søndre Galleri. Nordre, det var jo åpnet i 1996, og her var utgangspunktet vårt å komme oss opp i galleriet, så var spørsmålet hvordan vi skulle angripe det her. Men vi kom til at vi går på det originale plassen, og det er jo egentlig veldig kostbart opp gjennom. Og en god del kontakter rundt omkring som vi har, og som gjennom bygg og anlegg og gjennom handel og vandel, så spør vi, og vi får ikke noe direkte svar for å begynne med. Men når produktene som vi har planlagt smått om sen kommer, og vi begynner å montere, så viser det seg at de vil være med på det her fullt ut. Så vi kan si at om ikke helt 100% finansiering, så er det nesten det når det gjelder sponsing fra næringsbedrifter i hverdagen, og det er jo topp. Vi er stor takk skyldig for at de er med på det. Kan du fortelle meg litt om tilstanden her oppe når du fikk åpnet dørene og kom inn her? Ja, nu er jo det tilstanden her da, en betydelig bier enn den var oppe i Nordre Galleri. Fordi at Nordre Galleri, der har vi hatt mye dårligere fjell, særlig i hengen, som vi sier, i taket, og mye mer røstet bølgeblikkplater som er beskyttet både for steinsprang og eventuelt vatten. Så herre galleriet, vil jeg si, har litt mindre arbeid å forberede, sånn at vi kan raskere få det greit med mindre arbeid. Men det er klart det vil være mange detaljer, for vi ønsker å gjøre mest mulig ferdig med både senger og plassere kanon i minimum, som vi må montere, og mitraljøsa må vi få laget bare som modeller, for det finnes ikke av de typene som vi kan få det hit i alle fall. Når regner dere med å komme så langt at dere kan begynne å invitere gjester hit? Ja, det skulle ha vært artig å få det til neste høst, altså i 2003. Men vi har snakket om det her i styret, og vi er enige om at vi skal forsere noen. Vi skal forsøke å ha en skikkelig åpning da i 2004 om sommeren. Og da er vi jo nødt til å være ferdige med det, men samtidig så har vi også planlagt til 2005, som er det endelige minneåret. Og det markerer jeg at vi sier minneåret, fordi at vi håper å få med svenskene hit også, for vi har jo historien til sammen. Han har glemt å.
Har de fått noe bev om noe teater oppe i Leodala? Da har jeg kommet rett. For vi spiller søndagskveldene, mandagskveldene og torsdagskveldene. Og den 21. mars avslutter vi med fest. The shark, babe, has such teeth, dear. And it's the autumn leaves drift by me. The lion, now the lamb, still the same old man. This mystery on the wall, will it rise or fall? We're trapped here in the darkness where nothing is to see. The cat's getting older, why don't you come with me? There's no one here against us once the lion, now the lamb. Still the same old man. The lion, now the lamb, still the same old man.
nothing is working, nothing's clear. Feels like walking, never ending streets. Frankly, I don't care about the wind or fall leaves. Frankly, I don't need the miles stored around my feet. 'Cause I got flight, springtime in my belongings. I got life, summer in my soul. And I got time. Plass, og hvem er det som har laget den? Ja, den er en kombinasjon da, kan vi si, for det er egentlig en kranearm som er sammensatt to armer av, og det er Lapofa da, som har sveiset sammen, og med støtte fra den. Jeg ser det mangler ikke på maskinkraft her oppe, det må være en kostbar affære. Ja, jeg skulle tro det, men vi får si det at hittil så har det kostet oss veldig lite. Så jeg kan ikke si det på andre måter, men det er sponsring fra bedrifter som gjør at vi får til det her. Har du noen idé nå om hvor mye verdiskapning dere har laget oppi her? Ja, det blir jo tatt på skjønn nå da, men vi vet jo det at kostnadsberegning på det her har beløpt seg opp til 1,7 millioner cirka for Søndre Galleri med stitilførsel, bru og så videre, alt det som skal til der da. Men og hvor mye vi har brukt inn til dags dato nå, det er jeg ikke sikker på, men lett å si at 1,5 millioner nå når brua er på plass, det er jeg ganske så sikker på. Nå skal dere bruke den gamle parkeringsplassen her, og også bruke traséen oppe på nordsiden av elva, og over elva der, og hvordan skal folk komme seg videre? Ja, altså vi går jo ifra da såkalte Klevdalsparkeringen,
og over hengbrua. Og så passerer vi jo den siste hengbrua, så det sti ved kanten til elva. Og så kommer vi på den gangbrua nu som nettopp lagt på plass. Så det sti videre på yttersiden av autovernet, altså imot elva igjen, som går 300 meter oppover, krysser vi Riksvei 72, det Jämtlandsveien. Så skal vi ha sluse nærmest da med nettingskjerming imot veien, sånn at ikke folk reiser inn på veien unødig. Og da går vi opp trappa og videre på Søndre. Jeg ser, dere har jo begynt å få en del innredning på plass oppe i Galleri Sør, og når kan dere regne med å invitere publikum dit opp? Vi regner vel med noen gang til neste år da. Det, om det blir før eller etter ferien, det får vi se. Men jeg tror vi skal ha mye på plass i løpet av høsten utover nå. For i sommer har vi aktivert oss mest utvendig, og så har vi en god del rehabilitering på andre plasser som vi skal gjøre. Men Søndre, den rekner vi med å slippe folk inn i noen gang i, skal vi si, august da. Dere er jo en gjeng voksne karer her oppe som har gjort en enorm verdiskaping. Driver dere noe rekrutteringsarbeid? Hvem er det som skal drive dette videre om 20 år? Ja, det et godt spørsmål. Det det. Vi har vel dem som kommer etter, men vi har vel vært for aktive selv nå en stund til å ha tid til å gå på det der, men vi vet det, og vi har satt opp på programmet at vi skal ha en invitasjon til yngre krefter, og vi kjenner også miljøet rundt omkring oss, sånn at vi har god tro på det. Når regner dere at denne brua skal være helt ferdig til å kunne ferdes på? Ja, det rekner vi med i løpet av en månedstid nå. Så det er helt grei, for det dekket skal på, og så skal jo stien inn til og monteres forskjellige ting da. Vi har jo en leder på nordsiden som skal på plass og så videre. Men det skjer ikke som noe sånn store ting. Nå er det på plass stort sett alt tekniske som hører til Søndre Galleri. Mm. Og det er med letthet at jeg nevner det, fordi at det liksom har ligget på en hele tiden at vi skal bli ferdig med det, og vi må gjøre det for det bedriften som virkelig er med oss å støtte. Det har vi ikke fått hvis vi ikke har gått på selv mye. Ganske sikkert. Dere tenker jo å lage en skikkelig markering her oppe i 2005, forstår jeg. Er det under planlegging? Ja, det er faktisk planlagt så langt at den 17. september i 2005 klokka 12 på Kleivandsparkeringen, da skjer det noe. Og vi kan justere det her tidspunktet, men datoen han er festet. For så vidt som at hvis vi er heldige å få et kongebesøk, så må vi justere etter det naturligvis. Men inntil så langt så har vi da sammen også med Rindleirets venner gjort et samarbeid som skal avstekomme med en markering her og lenger opp i dagen. Men det jobbes videre med et kongebesøk? Det jobbes videre med kongebesøk, så det skulle være mangel, fordi at det har jeg sagt mange ganger at vi har monumentale festningsverk i Hegra og i Verdalen, og dem er bygd etter Karlstad-avtalens, skal vi si, tidsrom det gangen, sommeren i 1905, og det er ikke noe som ligger nærmere til for en markering av 2005 i Verdalen, og kanskje heller ikke i Nord-Trøndelag. Så det setter vi som nok så bastant opp imot andre ting som skal skje. Går du fremdeles utkledd? Når er karnevalet? Du, den hatten du har, Nils Erik. Ikke den ditt vil gjøre noe på. Jeg kan fremdeles se det av å tryne det. En hatten din, da. Ja. Hva er det du har på med? Jeg har på med. Jeg prøver hvertfall ikke å jobbe noen ifra vår, da. Du snakker jo om du. Ja. Vi må kvette oss med den svine. Han går ned en til innan nødt. Og så lukta, da. Det var synd at jeg hører, da. Ikke god. Det er ikke det. Det er ikke det, Lars. Det er ikke det.
Har de fått noe bev om noe teater oppe I Leodala? Da har jeg kommet rett. For vi spiller søndagskveldene, mandagskveldene og torsdagskveldene, og den 21. mars avslutter vi med fest. The shark, babe, has such teeth, dear. And it's the autumn leaves drift by me. På tampen av sendingen minner vi om Ole Marius Bjugan, som med I finalen I Skaperen på TV 2 herre vekka. Alle var velkommen da Ole Marius Bjugan inviterte til visning og test av oppfinnelsen Flip & Rail, som har tatt den til finalen I Skaperen. Mange hadde møtt opp for å se produkter I bruk, som grill og kose seg I bakken. Hva formålet med å arrangere en sånn kveld som herre? Det å lette alle som har lyst til å komme og prøve og kjenne og ta og se med hendene I stedet for alle bildene og det som gjort de visste på nettet. Lette dem få en sosial og artig kveld I bakken med flippen. Hva du synes om flippen kveld? Nei, det jo et fantastisk produkt og tror mange vil ha bruk for det. Ja, jeg kjenner seg å kjøpe sånn produkt, for jeg kan ta med deg overalt, og du kan bare leke deg med når du vil, og så, ja, det ikke så dyrt heller, så det fungerer, så det veldig bra. Hvis alt går etter planen, kan Flip & Rail være I salg allerede til uka. Onsdag går den store finalen I Skaperen, og at en ung verdaling på plass der, noe folk synes stas. Det veldig bra at det skjer noe lokalt, og at, ja, han veldig flink da, så vi enige for å støtte opp igjen. Tror dere det en reell sjanse til å vinne Skaperen da? Jeg tror på hvert fall. Det tror jeg mange har også. Tre dager før finalen hovedpersonen selv ganske rolig, selv om nervene nok dukker opp når det nærmer seg. Og trua, det har han. Ja, skal nok ikke ha trua på I hvert fall, for vi veldig åpne og vi så mye ulike ideer, så vi når forskjellige målgrupper. Så det opp til den som, det målgruppen som stemmer mest, det vel den som går til topps. Så tror jeg har det. Ønsker du å reklamere på Verdal Lokal TV, så ta kontakt. Det var det vi hadde denne vekka. Tips oss gjerne om ting som skjer I Verdalen. Thank you.
disappear. Echoing sounds turn these heartbeats to my fears. Looking around, still the same sound growing louder in my head. Following me so cleverly like a curse. Telltale heart.